God morgen! Jeg er hjemme alene. Guro dro på hyttetur i går kveld. Jeg skal snart av gårde til mamma. Hun kommer og henter meg om 1 time og 10 minutter, så jeg bør egentlig virkelig begynne å gjøre noe. Jeg må dusje, jeg må pakke ned litt greier som jeg skal ha med meg. Men jeg har ikke bare sittet på sofaen, jeg har begynt å redigere en plan with me som skal ut i uka. Jeg ble ikke ferdig, men det gjør ikke noe, jeg kan ta resten i morgen. Så nå får jeg finne ut hva det er jeg må ha med meg til mamma, og så bare pakke sammen det før jeg går i dusjen. Og så er det egentlig bare å vente på mamma. Det skal bli veldig koselig, vi skal ha reker til middag i dag. Åh, jeg elsker reker. Det er noe av det beste jeg vet. Og det er derfor det er så kjekt, for hver gang bestefar kjøper seg reker, så kjøper han alltid litt til meg også, og så kommer han innom med det. Og det setter jeg veldig pris på. Men i dag så får jeg og mamma skaffe våre egne reker. Så... nei, det skal bli koselig. Det er første gangen jeg skal sove over hos mamma, så da, i den nye leiligheten, som ikke er ny lenger da, og nå har hun bodd der en stund. Men det skal bli veldig koselig. Jeg skal se om jeg har noen filmer jeg skal ta med meg, eller et eller annet, så vi har noe å se på i kveld eventuelt. Så da... jeg sitter i cab. Dette er bilen til mamma, så nå kjører vi cab i finværet. Og det gjør jo ingenting. Jeg har fylt opp hele baksetet da, med ting jeg har, skal ha med meg til mamma. For jeg har tatt meg puta mi, og etter at jeg fikk den hotellputa, så er jo den massiv. Så da tar den stor plass i baksetet, men jeg liker å kjøre cab og komme med mamma. Der ser jeg mamma. Si hei til vloggen, mamma. Hallo! Jeg viser frem cabben din. Jeg viser frem cabben din, ja. Yes. Den er kul. Vi har funnet ut at du er sånn stand-in for Guro, siden Guro ikke er med i vloggen i helgen. Ja, akkurat det. Mamma har fått gave. Ja, barnehagen er full av magi. En plass med barneglede i. Et sted hvor det settes spor i både liten kropp som i stor. Stor klem. Det var jo fint. Tusen takk for at du alltid er så glad og får de rundt deg på godt humør. I hvert fall meg. Middagstid. Vi skal ha reker i dag, men vi skal ha litt sånn stekte scampi med hvitløk også. Så mamma har skjært opp hvitløk, og nå driver vi å smelte smør, siden vi kan være litt usunne siden Guro ikke er her. Nei, nå skjærer vi opp litt fiskepudding og litt agurk, og så skal jeg ha sånn svart brød, jeg vet, for jeg liker det direkte. Ja, var det godt, eller? Hva da? Det brød. Det brød, helt supert. Ja, så bra. Helt supert. Det var det du kjøpte i Sverige, var det ikke det? Ja. Og det er... Guro også kjøpte det her, men jeg vet ikke om jeg har fått smak på den da. Jeg har jo alltid likt sånn svart brød, jeg vet du. Ja, Guro også har blitt veldig glad i det. Ja, hun har jo på sånn posjert egg oppå også, avokado. Ja, jeg hadde prøvd på det som dere gjorde en gang, men det fløt egg overalt på meg. Vi får få Guro til å lage det til samme sånn. Ja, jeg tror kanskje ikke jeg tok ikke tjukke nok skive, tenkte jeg kanskje. Ja, nei, altså Guro pleier å ha det som er ferdig oppskjert, og de er jo ganske tynne, de er de ikke da? Jo, da, de er jo det. Men, da får vi prøve neste gang. Kanskje vi kan prøve i morgen tidlig. Vi kan ta det til frokost i morgen. Ja. Det kan vi. Det kan vi. Lurt. Det var lurt. Stikk på. Sikkert løp. Blir ikke... Ups. Krasj. Ja, det er ikke store plassen, så... Åh, litt reker i hvitløk. Middagsbordet er...
Dekka og klart, vi har ferske reker fra Rema. Forretten, så nå blir reker i hvitløk. Brød, majones, løk. Alt det gode. Skal vi bøye knia? Nei, vi gjør ikke det. Ja. Da går jeg og mamma og legger oss. Klokka 11. Nei, over 11. Jo da, over 11. Og vært lenge oppe. Ja, vi har sett på The Good Dinosaur, som var utrolig fin. Morsom. Han var sånn feel good. Ja, man lo ordentlig han innimellom. Ja, kjempe. Og så så vi på Prinsessa Frosken etterpå. Mm-hmm. Så i dag Disney-kveld. Yes, Disney-kveld. Ja. Men nå tar vi kvelden, for nå merker jeg hvertfall jeg veldig trøtt. Ja. Det hjelper, det hjelper. Så da ses vi i morgen. Tusen takk for at dere så opp i dag. Og så sier vi natta. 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 Du må blåse ut sånn. Må jeg gjøre det? Ha det bra.